What's up there, YouTube? My name is Nobjunk, and this is Vislegg.no. Yes, it's a Norwegian website. This is a Norwegian liquor company that they have this campaign online where you can try for yourself to guess the age of all these women from 16 to 31 year olds. And the point of this is because you should show your ID when you're buying alcohol, whatever age you are, or at least if you are under the age of 25. So it saves people a lot of time. It saves the cashiers a lot of time. That's the point of this video. A normal guy like me gonna try to decide the age on all these women. So this will be interesting. And this video will be in Norwegian. I will add subtitles, but if you're interested, I will add subtitles. If you're not interested, then check out some other content. I'm gonna do Norwegian from now on, so enjoy. Here we go. Ja, hei alle sammen. Det her blir som sagt på norsk, og ja, jeg skal prøve å gjette alderen på alle de jentene mellom 16 og 31 år gamle. Så se om det faktisk er så lett å gjette alder, for jeg tror kanskje ikke at det er det. Jeg kjenner jeg blir litt nervøs her, for jeg har ikke nok erfaring med å gjette hvor gammel folk er. Og ja, vi starter bare. Alder mellom 16 og 30. Jeg kan hoppe over. Vi hopper over. Akke tid til det her. Akke tid. Denise. Hvor gammel er Denise? Ja, nå skal vi nå finne ut her. Herregud, det her er jo vanskelig. Hvordan skal man liksom gjette? herregud. Skal vi si at du er 22? Vi sier at du er 22. Nei, det gjør vi ikke. Jo, vi sier at du er 22. Hvor gammel er Anniken? Er ni svensk? Er ni svenska? Flickan er svensk. Jeg er dårlig. Jeg kan ikke svensk. Det dreiter meg ut. Skal vi si 20? Vi sier 20. Vi sier 20. Vi gjør det. Gjør det. Herregud. Det her er jo vanskelig. Signe. Ja, den. Jeg blir ikke overbevist. Jeg er ikke overbevist. Det er, jeg ser. 23. Dette må være en helvetes jobb. Unnskyld, mannskapen. Dette må være litt av en jobb for dem som personalet som står bak i kassa og ja. Det her er ikke lett for dere. Jeg skjønner. 24. Jeg skjønner. Sara, du ser ut som du har jobbet på et hotell. Et hotell. Har dere kledd de jentene sånn at de skal se eldre ut? Har dere? Nei, eller vet du hva? Når jeg tenker meg om, så gjør vi det alle sammen. Vi klær oss ikke ut i, vi klær oss ikke i joggeklær og en slack t-skjorte når vi skal gå ut og kjøpe oss alkohol. Vi klær oss litt ordentlig. Vi klær oss i dongeribukser. Jeg gjør i hvert fall det. For at jeg vil se eldre ut. Jeg vil ikke se ut som jeg er 18-17. Hva jeg måtte være. Jeg er 23 forresten. Men jeg klær meg gjerne som om jeg skulle sett eldre ut. Og jeg tror vi alle er litt skyldige i det. I hvert fall. Mange av oss er skyldige. Det er 24. Mari! Må tulle litt. Herregud. Det her er vanskelig. Ok. Jeg aner ikke. 25. Nei, det kan ikke være 25. Ser noe yngre ut enn det. 19, kanskje. Julia, du så jo ung ut. Hun må da være under 20, he? Du må da være under 20. Har du legitimasjon? Du er da under 20. Skal jeg tippe 18? Jeg tipper 18. Du kan kjøpe øl, du kan ikke kjøpe sprit. Du er nå i hvert fall 16. Det er
Det er jeg bombesikker på. Du er nødt til å være 16. Eller 17. 16 eller 17. 16 eller 17. Hva dere tror? 16 eller 17? Jeg er faktisk 16 og et halvt. Jeg tror du er 16. Beklager. Anne. Anne. Anne, Anne. Anne, du ser ut som du er en modell fra en kubusreklam. Jeg synes jeg har sett en, noen som ligner på deg i en kubusreklame. Skal vi si du er 22? Nei. Vi ser at du er litt eldre. Tror du er litt eldre enn meg. Litt eldre enn meg, så la oss si 27. Si 27. Renate? Nei, hvor gammel er du, Renate? Hvor gammel er du? Nordlending, forresten. Jeg skal slutte å prøve å høre så annerledes ut. Jeg begynte faktisk denne videoen med at jeg tenkte at jeg skulle prate sånn her, så alle hørte meg, så alle kunne forstå hva jeg sa. Men dere skjønner jo norsk, herregud. Landet med mest dialekter i, dere skjønner de fleste. Jeg tror dere skjønner norsk. De fleste skjønner norsk. Nordlending. Norsk. Jeg er så fokusert på det her, jeg klarer ikke engang å vite. Jeg vet ikke engang hva jeg snakker om. 26. Katrine, jo! Katrine. Hvor gammel er du? Kan ikke dere gi meg et hint? Det er dritvanskelig. Dette er faktisk utrolig vanskelig. Ikke noe tull, dette er faktisk vanskelig. Jeg har ikke tatt noen over 28 enda, så vi sier 29. Bare fordi. Jeg tror dere har spredt alderen litt. Jennifer, du så noe... Du er nå under 25 i hvert fall. Vi sier 20. 20 er du. Du er 20. For jeg er for flink å gjette alder. Tror jeg i hvert fall. Oi. Nei. Hæ? Nei, hei. Hæ? Ok. Jeg trodde 16, ja. Der var jeg nå heldigvis riktig. Julia var 17. Jeg var ikke langt unna da. Anniken er 18. Jeg tipper 20. Hvis jeg hadde ikke hun visst legg, så hadde jeg trodd hun var 20. Da kunne du få kjøpt all spriten du vil, men nei. Du får bare kjøpe øl, eller ja, under en viss prosent. Så der hadde jeg gjort en dårlig jobb hvis jeg bare hadde gjettet, og hun ikke hadde visst, hun Anniken ikke hadde visst legitimasjon. Da hadde jeg køddet det til, da hadde jeg ladd noen mindreårige kjøpe sprit. Eller mindreårige for en viss prosent, dere skjønner. Tonje er jo 19, og jeg tipper 24. Se der, ja. Se der, ja. Denise var 20... Ja, det var riktig. Renate er 23, og jeg tipper 26. Maria er 25, og jeg tipper 19. Sara er 26, jeg tipper 25. Nei, jeg var så nært! Ja, ok. Katrine er 27, jeg tipper 29. Jennifer er 28! Og jeg tipper 20. Hun må ha vært en av dem som blir irritert. Har du legg? Og så bare... Føler ikke du deg dum nå? Jeg er faktisk 28. Hun blir liksom der, hun. Signe er 30, og jeg tipper 23. Anne er 31, og jeg tipper 27. Ok. Det er vanskelig å gjette alder. Derfor jobber Vinmonopolet for at alle mellom 18 og 25 år skal vise legitimasjon uoppfordret, slik at mindreårige ikke får tak i alkohol. Og hadde jeg ikke spurt noen av de her om legitimasjon, hvis jeg hadde satt i kassa, så hadde jeg virkelig drettet meg ut. Så vis bare legitimasjon. Jeg gjør det selv, jeg er skyldig selv, jeg går der og tenker, nei, jeg ser noe ut som jeg er over 20, så jeg får den her Bacardien. Jeg skal ha cognac. Jeg ser ut som jeg er over 20. Det er vanskelig å gjette alder. Det er virkelig det, og jeg ser det nå.
Alle... To av 12 riktige, ja. Så... Jeg fikk mye mindre riktig enn jeg trodde jeg fikk. Men... All ære til dere personale som står bak kassa på Vinmonopolet. Dere... Er ikke superhelter, dere kan ikke se gjennom oss og vite hvor gammel vi er. Og det burde egentlig være veldig forståelig. Og... Men... Vi lar jo egoet ta det beste av oss, og vi kommer der og bare, jeg ser noe ut til meg over, ikke sant? Så, vis nå bare legitimasjon. Du sparer personalet så mye tid, du sparer dem bak deg så mye tid, du sparer deg selv så mye tid, og køa kan bare gå. Den kan bare gå. Bare vis legg. Du har ingenting å tape på det. Jeg i hvert fall, jeg er skyldig selv, som sagt. Jeg viser gjerne ikke legg uoppfordret. Og, ja... Jeg blir spurt om det, og så blir jeg litt sånn her. Jeg blir litt snurt, rett og slett. Eller jeg har blitt det i fortiden, i hvert fall. Men jeg har i hvert fall lært, jeg skal vise legitimasjon i hvert fall. Gjør gjerne det samme. Dere sparer, som sagt, så mye tid. Dere sparer alle de andre bak dere så mye tid. Dere sparer personalet så mye tid. Bare gjør det. Så kan alle være glad. Og dere får en klubb også. Hei! Så, i hvert fall her i Tromsø. På Vinmonopolet. Takk til alle modellene som deltok. Dere lurte noe meg i hvert fall. Og, ja. Ta denne testen selv hvis du tror at du er proff på det her, så ta den selv. Link in the description below. Unnskyld at jeg sa det på engelsk, men jeg visste ikke hvordan jeg skulle si det på norsk. Takk så masse for at dere så på. Takk Vinmonopolet for denne testen. Det var en tankevekker for meg i hvert fall. Og ja. Prøv den selv. Det er ikke så lett. To everyone who was watching and sitting like this, I'll be adding subtitles for you guys. Thank you everyone so much for watching. Check out my other content. Leave a like if you liked the video. Leave a comment on how you did on this test if you did it yourself. And subscribe if you like my content. This is my first video of something like this, so I don't know. Maybe it was good. Maybe it was entertaining. I don't know. But at least I've learned something. And maybe you feel like you can do it yourself. I'm sorry about my phone, by the way. Alright. Again, thank you guys so much for watching. This is Knob Junk. Out.